Hei! I denne videoen så skal vi snakke om sannsynlighet. Vi begynner med krysstabell. På en skole er det 840 elever. Det er 360 jenter, 480 gutter. 34 av guttene er fargeblinde, og 5 av jentene er fargeblinde. Tabellen her skal vi fylle ut, og deretter gjøre noen oppgave. Ok, vi begynner med hvor mange det er på skolen. Det er 840 elever på skolen. Det er 360 jenter. Det er 480 gutter. 34 av guttene er fargeblinde. Og 5 av jentene er fargeblinde. Så følger vi ut resten. 5 pluss 34 er lik 39. 5 pluss et eller annet skal være lik 360, så da må vi også 355. 34 pluss et eller annet skal bli 480, da må det også 446. Og siste, 39 pluss et eller annet skal bli 840. Da må det stå 801. Og så kan vi dobbeltsjekke at den stemmer. Vi tar 355 pluss 446, som blir 801. Da kan vi gjøre oppgavene. Vi trekker tilfeldig én elev ved skolen. Først skal vi finne ut hva sannsynligheten er for at eleven er en fargeblind jente. Ok, så blind jente. Jente, fargeblinde, 5 stykk. 5 stykk av 840 stykk. Hvis vi vil gjøre det om til prosent, så rekner vi ut av regnestykket der for 0,0595. Som er altså da 0,595%. Så nesten 0,6%. Neste oppgave. Vi trekker eleven fra de som faktisk er fargeblinde. Hva er sannsynligheten for at eleven er en gutt? Fargeblinde. Hvor mange fargeblinde var det? Jo, det var 39. Fargeblinde, og det er 34 gutter. Så sannsynligheten for at eleven er en gutt, gitt at eleven er fargeblind, det er så da 34 gutter av 39 fargeblinde. Hvis vi vil ha det i prosent, så rekner vi den ut for 0,87, altså 87%. Siste spørsmål. Vi trekker ut 2 elever fra skolen. Hva er sannsynligheten for at begge 2 er fargeblinde? For å hjelpe oss med hvordan vi skal tenke, så kan vi tenke at vi trekker én og én elev. Vi kan heller ikke trekke samme eleven 2 ganger. Første eleven, sannsynligheten for at den personen er fargeblind, er da 39 av 840. Da vi trekker ut den eleven, så skal vi ha enda en til elev. Da er det ikke 840 elever igjen, for vi har jo allerede trekt ut en. Da er det 839 elever igjen. Og det er heller ikke 39 fargeblinde, for vi har allerede trekt ut en. Da er det 38 fargeblinde igjen. Så totalen, sannsynligheten for at begge
er fargeblind. Den er da 39 840 deler gange 38 839 deler. Så får vi 0,0021, som altså er 0,21%. Så 0,21% sannsynlighet for at begge er fargeblinde. Så kommer det litt tips angående hvordan du skal rekne ut når du får spesifikke oppgaver. Hvis oppgavene sier at du skal finne enten eller, for eksempel enten x-faktor eller 70°N, så vil det si at du skal ta sannsynligheten for den ene, for eksempel x-faktor, pluss sannsynligheten for den andre, 70°N. Altså enten eller spørsmål, så skal vi plusse sammen sannsynlighetene for hvert delforsøk. Hvis du får spørsmål om å finne begge deler, eller både og, sannsynligheten for at noen har sett både x-faktor og 70°N, eller sannsynligheten for at noen har sett begge programmene, så skal du gange sammen. Da er det sannsynligheten for x-faktor ganger med sannsynligheten for 70°N.